Førjar var jo ikke ter somo etter krutje i 1945 som fire krutje. Nekver peninger var forvunnen og vandasyklingen til Bretlands. Matvøre og utlåtningspriser flerfald av ost, og føringar åtte vel av peninger i Bretlandet ta i krutje var av. Kjåskaparlige samleitjen var størst naverhes i Arnhem, ta bondene til Danmarskar var kvett. Politiske vidskiftene og fire storbrøytingene. Av folkeatkvåve i 1946 var teper meire lote fire løsning fra Danmark, men konkur sendte Tinche heim, og løktingsvel var utskrivet. Færre var under samrøyngar vid danske stjøtnene om en heimastor i Kipan, som kom i gildt i 1984. Og i henne var avsett at Førjar hadde egen flagg, og at førest høvesmål i Førjan. Tåstenter at dansk skal læres vel og virkelige, og kan nytas i allmänna vidskiften ens vel førest. Jeg løste problemet på den måten at jeg først tegnede maskinen ved å risse i tegnepapiret med en stoppenål og bak efter tegningen og med blyantstreker. Ja, takk. Hva det for en tegning han laver? Og i skolan kunne nu all undervisning færa fram av føreskånd. Lærarafelaget hei langt i 1931 heit av skolastjøtnene sette regler for føreskare rattskriving, så færas kom de under at gjøre en rattskrivingar åra bok, men male sovna igjen. Og i 1946 var mentana grunner farja løktingstavnaver til å skonta under føreska bokutgave. Kyrkjomali og i Førjon var i 1939 ved kongeligere fyrirskipan i ansett vid angst. Jakob Dahl hei tøyt ritualbok, Nødja Testamenti og altarbok som nu var bruktar til vanlige gudstjenester. Og i 1994 kom allbøyplian av føreskånd og i tøying til Victor Danielsen, troboere til brørasamkommene. Og i malslige menningarstarven var nu virka av flere måten. Ta i landsbogasavne, Kjellasavne og Fotmennesavne i 1931 kom i under ena lån og en debesar trøm, byrstest eisle av en lestraromkvarve. Under kruinon bonægist mittlen lesande føringar i Kjeppmannahavn, huksjonen om en lærdomstånd i Førjon og omførest visendamal. Føreska skriftmalet framvis ungt og tog ikke fullment og utbrett som móðurmál. Grunnleggjande spurningar om støv og målsens og jaunan av lofti og i allmenn og kjætje. Som i mångon øren loton og føringar reisende tvøybytter om móðurmálen og spurningen om en malnorm. Men av alvara kom tvøydrotten ikke fyrir vi rikar lang, og det var kanskje vært under setna krutj eller bant alt annet. Og han får så at lukka som leita inn en ærakhaus. Og gjørtes i grunden han første motmælaren mot malrensing. Malspårningeren var eisende fremmeleia og i hovanon av lesande føringen i Kjeppmannahavn. Og i utesetablanon byggvanon snu nekvar greinar seg hvordan føreska malet skulle varveitast, mykjast og mennast. Ein av uitast og tjekkarnon var Jekvan vi onna. Han var vukongter malrensare som årabogaverskansare i prekvom. Jekvan vi onna malte til at fremmant malspittla og alt fremmant arrin var luka borster ur føreska malet. Leta vid tøkvur kom inn i malet, så det sjálvmord, sier han. Han brukar ordet sjálvdrap. Og det en fullkomlig miskilling at jeg sier at det på tammata. Så at det ber ikke til at halda et mal skilt for øre mal. Og i 50 årene hernar atter gamla strøye om stavsettingsna. Løgtinge sette samme år en av midtlentinga nevnt virka fyrir en førstånd rattskrivingar grundarleie i føreskånd skolabokon og i skrivon fra allmenn og stånden. Og i hesare nevnt, rattskrivingar nevnt løgtingsens, kom å sida malkunner lærarar, omframt Christian Matras, doktora og i malfrøye. Rikard Long var formøver. Og i høveshøyden hadde det vært således at Christian Matras var ansamadler. Og imot i ötlen hinon og fyra. Og det som Christian var benjefyre,
det var at hesa brøytingar som atleir var å gjøre, der for at forska skriftmålet forlengt bort fra Hammersheims stavsetting. Tar bygd og grunden av et økonomiprinsipp. Her det hoksa som så, at har du ikke høyre mon av om et år vil skriva vid 2 mokavn eller øynene, så det nøy mye skriva det vid øynene. Det var da i Klagsvudgen miste sitt 4. K. Det andre av de midtaste K-avene. Og reglen var så tann at ta i 2 1 kjalljo, vi har fyllt av 1 3 kjalljo, så skal andre av de som vi kan kalla det dubbelt kjalljo, dette borster. Ongen hever sakna til ena kvai. Og sånne tilleggingar kan man gjøre, og kommer vi til eisen gjøre ut det. Arbeidet kjør rattskrivingarnevntene gjør det strutt. Nøker Arjenko og en semja fikk studentene om et tilmelde. Og i 1904 sendte skolastøtnen rundskriv ut av alle skoler ved nødt og stavsettingar reglene som løkte ikke hei samtikt. Ødel undervisning i folkaskolan får nå fram av føreskånd, men ved skolabåken stod ikke vel til. Særlig at det smavo hadde løyte og ikke av sin normale. Lærere først at asanna stora tørven av lesetilferdig om móðurmálunum. Og i 1926 verur bókadeild førja lærere felagsstånda, og 3 år settene verur så sett i gilde løktingslov om utgave av skolabåken. Førja skolabåkagrunner verur ta stånaver. Vi 2 minutter forløven som finner jottan fra til allmänna skulle gongt fåast av føreska bokutgave. Bókadeilten til lærerafelanen legger seg etter å gjøre utbattna bøker. Utkommer nu reglelia, min jólabok, battna blæje og hvor minnes det ikke glasterbøkene. Skolabåkagrunneren får nu til verska. Lærere ute i omlandet settes i sånne fryløtten å skrive undervisningar tilfær til skolabruks. Det var idealister. Det var ikke penger å skrive bøker. Der skriver jo i frytøyene, og tar meste og fleste, det var lærere og folk. Utkom og lesebøker, stavingarbøker, lesihefte, roknebøker, veraldarsøva, landalæra, dyralæra og anna. Og i 1933 var det 28 skolabøker av føreskånd, men det var helt jeg være alle i dem. Ung, framskikt lærere folk stod av å ta skolabøker forleie. Lærere setter seg fyrir å skriva etla få at levea føreskar skolabøker i ötlan læregreinon utan i danskon og tyskon. Og i føreskånd kom å lesebøker eisne til framhaldsdeiltene frambøker i løyfrøye og ellesfrøye. Til dømes en med som Theodor Hansen. Han var færn under å skriva natursøvetilfær. Velstigjavur av Johannes Rasmussen, som var fagmævur og som eisene arbeidde vi undervisningar tilfære. Johannes Rasmussen leiter til rattes. Og Johannes les mun i handrit òsne. Og tilfære jeg sier at du betur være han strengur. Han var ekkert strengur av vi gjøre å lete handrit inn til. Og ta så handrit i endelig var liut. Ja, så hei du gav samversko. Det stod ikke å få lærere å skrive skolabøker hos i årene. Ein var en av læreren i Sandvøk, Jakob Olsen. Han var altså en einting om færren å skrive en landalærere som han sendte skolabøkagrunnen. Men ærer kjenko i som og tonkon. Så fikk jeg å vite at Jakob Olsen hei bor heta handridet til grunnen, at i Kvøyvuk satt eisen jeg med og skriva i landalærer. Og han het Roland Lenvig. Bøkjen til 5. skolar i folkaskolan. Tan dyralæren. Henne rettles Christian Matras. Saman vi Svenning Tausen.
det var litt nær å lese, ta tog han så løs til. Nå stått litt av rabattene før. Men jeg halte i Gjeranstenen tar som jeg var helt i malen oppe til man var læreren ute i skolen. Teir som i Lester Aron i Kjepmannahavn hadde gynnskje vi fakron huksjonen om førest vysendamal og en av føreskon lærdomstående var det nå heimaterkomner. Hans Debus Johansen kom til havnar som landslakni i 1924, og 2 år setne kom Johannes Rasmussen som hei vysendaprekk ved naturfrøye. Eit ilvøverskvöld av vetren 1922 skriva av der oppskott til lover Føroya Froskaper Felags og i embedeshus som landslaknans og i Sigmundargøte. Og stånande i 16. desember i 22 lødde der fram fyrsta bind av Froskaper Rite som mentonagrunner Føroya Løktings hei til Asia gjeve ut. Stigtekarner kom og bager og i fyrsta nevntene til Froskaper Felanon. Froskaparfelaget skipa i 4 parten i Trusjøarenon, 4 skaion og i føreskon mali og bogmenton og naturusøve. Etta var fyrsta røyn til hakri undervisning i føreskon. Mya var etter skapa en elite, et urvalsli av folkaskola lærere omkring landet og i føreskon og naturusøve. Det åra tilfær og høyde som vi hinker seg tøymon, ja, det tøktest okkon løtt. Det kjøpte. Men det var også nødja løyer som der synko og tar skapa av. Vi åtte veldig få akademikere, men så det tar som kom og atter, og som virka og fyrir til dem som får fråskapet i rygga, tar kjørt og øyre større mån. Og i 1935 tjekk dreimeren ut til Atlantheimon, og jeg hadde troa etter at en hakre lærdomståner ena fyrir for å være stånsetter i Føroyan. Satt av mai 1935 samtykte i et einmalt løkting seta av stån sjølveiende stånen fråskaparsitt i Føroyan, og som endamal heie, vysendalit rannsaknarstarv og hakri undervisning. Christian Matras var samme år setter i starv som professor av Føroyamalstalt settersins. Og hese i årene koma eisne fyrste årabøkernar og i meire enn 30 år. Christian Matras endur nu tjeie og vukkaie og i 1931 føres dansko årabøkerna som han og Emma Jakobsen og i 1928 hadde lett gjerra. Og i 1923 kom fyrsta dansk-føreska årabøken som Johannes av Skære leie til rattes. Omframt årabøkerarbeidet skipa i Føroyamalstalten og Froskaparsetsonon, eisne 4 lestron og skaion og i føreskomale. Vi forsøger at opbygge et centrum til udforskning af færøsk sprog og færøsk kultur, folkkultur og diktning. Og i 1938 kom en ugen og arbeidssammer malfrøyengar starvast av Føroyamalstaltene at Christian Matras. Johan Hendrik Winter Poulsen var setter i fast starv som årabøkeristjåren, og beina veien foran under det 4 reika et eikabind til førestanske årabøkene som kom i 1974. Unge malfrøyengaren eldhovaver og hever bjarstar hoksjoner fyrir føreska malen. Føreska piser heva olukt sampisonsøynen i fleste London, tann alvarsamma lod skulle ter søtja seg framhalsutbygging. Vera ter i aller fleste førene halda bortur i andre land, og liva i utesetre alt det beste årene av ungdomene. Johan Hendrik Winter Poulsen gestarrovare tja pisenon i 1923. Samme år fer han under fyrste malsendingarnar og i utvarspenon. Og det arbeid som vi gjørs til å særlig vi året innsamling, har haft en metalist av en tøytning vil jeg halta. Og ta særlig kanskje den utdrapsendingen som Jan Hendrik Winter Poulsen heier. Han börjar långt i 1923 och helt av så var fjärsen och forsen. Det har haft inte bara tydning för det stora selasamn som det var. Men i allt östen det har varit mätt, kan man säga, medvidigt chauffören ommal. Det är borsterfärra, eie har det känslo, att det är sendt ut till att vinna sermentan och vi kan komma samfällan ödlan till gåar, och att yngst att det kommer hem att det är liv.
Og i 1926 få førjar den første loftmilen. Løgtingi hei og R4 samtikt å sette av stavn allmänt utvarsp. Utvarp var nysmuja førest heite for radion. Fremsta oppgaven til hei som nødja stavne var fjolka om mal og mentan. Tja taimen å skriva og låse tøyende rådde om at du var vel av malpyra seg. Utländsk tøyende skulle tøyast eller omsetast. Og det stod mengan av at lysa de fire bryktene som var og lysa det ut i æser. Det var ikke några bok. Utan en føreståndsk tja Eva Jakobsen og Christian Matras. Den for färger. Fruskur vinter estan som lackar til sunnan og minkar vinden. Føringar var fra fyrsta degi gauver vi nødja loftmilen. Side var under kvarjon åren, og vel var gåa etter malboren. Skipet til at veia til gatna skip. Vevortøyente måtte berast fram lydalest. Til dømes støkk han ikke vesterom, utan i særlig omførre. Det var da i avfattel vær av landsenninge og sore, og så løvs det øyelig grovt, og så støkk han vesterom. Man sier ikke vesterom til løsning. Han kunne støkka vesterom og gikk opp i vestan. Men han støkk vesterom. Føresko dagpløyene skriva nå alle føreskån og tog. Dimmalatting, eldsta og størsta bleie, malgaktsja samfallsløsjonen, tvøyhet framvis om at en parster skulle skrivas til danskån. Det meste av stoffet er færøsk, for eksempel er de aller fleste annonser færøske, men vi fastholder stadigvæk at skrive danske ledende artikler. I hvert fall 2 ganger om ugen. Hvordan drukner han? Jeg gråa fire skumpa gjerne skjeg, og han skåla i ut. Her vi blikker en bedre mot at han kvitt og kletter. Rattelier Grauer var kommet i leiklistene. Eion Johannesen kom i 1903 som ny utbyggven sjånleggare i Handel Føroya at arbeida. Brott var og tøytter klassiske leikjer framførter. Og i 1904 ljoma i Shakespeare og føreskom paddle. Hei, hva gjør du? Tiltikken var og eisne skajene som Eion Heie og i Hanna Sjånleggarfella og i Trusjonen. Så har vi her i den her forening et teater eller et skuespilkursus, hvor vi forsøger at uddanne de aktører, som vi så anvender her på teatret. Det startede vi på i 1961, og de danner efterhånden, om man så må sige, kernen i den stab, som vi har nu her på teatret. Utvarspenon var Eion Johannesen ratter funker. Her stjøtna i en leikon som bøtnene var pura bort i. Jeg vil henta nøtter fra måttni og til kvölds. 15 finns til gummo og 20 til mun sjåls. Så enda vi spærling og helt. Hurra, hurra! Men nu kjenner de dogon så vel. Hurra, hurra! Bøtnene jo heller ikke vi svi og sånn, ta i føreskar plater for å komme rekkeligere ut og i 70-årene. Nekver sanger og móðurmálnon jo fyrir tammeningstånd. Garruigi i Babylon ligger så lengt fra fjallafon, sigler to landju. Ein fyrvaldur og i gåen lea, flei heima møyre sommardea, og vilde flo og hitta, han hei Badnadanser heller ikke ovanligere i fargen hese i årene. Enda syvenjan utan iva vi til å styrke metamaliga og målsliga medvite kjøpet. Man lærer nok rett av vi til at man danser skjema ut av vaksen, men så må man også lese nok sånn opp. Jeg finner at som hver mer enn 100 vers. Skøn så fævlig at kom i ekstra sommare. Statt og brester bauer morgen soler skåra gytler an til passer vinner av all sjokkvarønne stettler trø og lettlige dansen. Skøn så fævlig at kom i
Faroese dans mer enn selve trinene. Den som matrassprofessor uttrykker det. En treenighet mellom trin og toner og kvad. Og i bokmenton føringar framvist tvimalter, som skriva av danskon. Banddomsvinnmennene William Heinesen og Jørgen Frans Jakobsen, og vokste jo opp i dansmalton omkvarvi i Havn, skriva av bager av danskon, og gjørdes via gyttne rithøvendar i Danmark. Tvara mest listne rithøvendon i Danmark først i Holtrosjøarenon og eisneføringar. Rikard B. Thomsen og Eilif Morstansson, og i attager våre utførere, skriva av bager av danskon. Hinnan framaste føreske rithøvendren i Utlondon skriva i eisne av danskon. William Heinesen tøtter til 20 imisk tungomal, og faknaver ved nekvån bokmenta viruslønnen utenlands. Einar fyrir jovaje at han var i oppskott i å få bokmenta viruslønn Nobels. Og i brevet som William Heinesen skriva i til Arthur Lundqvist og i Svenska Akademinon, ber han seg undan å få så størfeng og viruslønn, tog han skriva i av danskon og ikke føreskon. Fekk han viruslønnene, hei det vært et atterstid og i strempanen i å få førest virkjent som bokmentamål, greide William Heinesen fra og i vidtale vid danska bleiepolitikken under 1941. William Heinesen verer ofta nevnter sammen vid Christian Matrass og Hegen Bro. Tar våre jaunaltrar og grannar oppe under væra i Havn. Skriva i William av danskon var og hiner urmeldingar og målsligar firementer og i bonnen og avbonnen føreskonmalle. Jeg kan skriva av føreskon, men det er alltid mer eller mindre stirve. Det er sammenlukna vis til dømes målet av Christian Matrass eller Hegen Bro, så fyller det helt i jøkken, og vi kjeligt og stirve. Skalvurskinkeren Hegen Bro leier vi skalsøvån og han skriva i Lonko i 1930-årenon halvgått støye under en dykkon føreskon prosamale. Det ligger en grind av Sørvarsfyr. En flakkur av tiande kvöllen som sveim og i klinkur og stunda til havs. Tog tarra veier vi ikke her. Men han var tidlig der av lengfæra leion og riktig der i trånka. En av her så beig han meg inn til sin. Han bygde av Bylövsvi. Og da kom han smægen fram og les filmer av Føres prosapett. Og det at det er sjølvsameste som jeg har hørt. Av det som, eller hei hørt, så er det som føringer har skapet av prosamal. Det var så sjølvsamt at det var så livande. At det var som at alt prosa som var skrivet som undan, at det var mest så det kjød alt sammen. Det var dårlig. Og vi reismæveren Christian Matrass hin mæte føreske notteruiskjaren, målslige vanten som favorannar. Veroan ofta av at hei Christian tog seg førest. Ta nærm han ekvile djupt. Vi kvart helt han var rørter. William Heinesen fikk under 1935 bokmenta viruslønn Norrlandarasens fyrir skalsøvna til god i håp. Viruslønnen forkortene til Danmarskar tog bokjen var skriva av danskon og førjar hadde ikke rett til tilnævna versk til norrlandske viruslønnene. Jeg skal også her på Nordisk Råds vegne
med glæde overrække litteraturprisen for 1986 til forfatteren Roy Patterson for digtsamlen Lika sum, eller på dansk lige som. Tannratten fingerføringar ikke for 1945, og langt og ari etter brakta i. Mætast av norrländska bokmentaviruslönnen var i 1946 leten Roy Patterson fyrir ischingasavnet Lika som. Hetta var fyrsta ferien at utländsk viruslön var leten fyrir versk og skriva av føreskånd. Som et fjerst ekko av ungdomsoppreistrenon, som kikna jo oppe i Vesterheimenon sent i Trusjvarenon, byrstist i 1944 et nytt malstrui i Føroyan. Ungdomar tog nå disten opp. Føreskur prådomare var ikkje i öllum fakon av studentaskolanon, men tvarnamigar i 3G sett opp prekve i V fyrir kravenon ratten at oss førest og i munnlig og pråtøkene i samfellagslære. Trætan enda i og haksta politiska stie. Ikke bare i Føroyan, men eisne i Danmark, til skolen var langst målsøkje. Oppronalia var brei semja mellom næmingarnar om å standa saman om kreve, men så kvarsom trusti at vaks, vikna i samanhalde. Til endans stod 2 næmingar ensamma til retter, Elin Henriksen og Herman Oskarsson. Preg fingo dei omgandøy, men vi tittat dei atter av samme sted struje kiknaie fyrir meira enn 40 år siden. Men också om det att ta vart här få en studentspräck ta döden. Det var inte så enkelt som det är nu, eller så utbrett som det är nu. Va? Det var så lite parst av en orkan som fick studentspräck. Det var en liken till en framtid som skulle vara så gilt och så flotta, och så får det alla vita, föräldrarna känner man vita att det får spräck, det är bara 18-20 år gammal folk alltså. Så det var en trust. Støvan gjørdest alt mer spent som pråtøket av narskajist. Røyntenar av løysa knuten politisk var til fanøydes, tog danske skolamyndelekar suttu at etterløyka krøven og føreske nemmiknon. Manadagen 16. juni, dagen 4 pråtøkene, kom danske forsattesruharen Paul Harstling til Føroya og allmenna Vitjan. Samma dag skipav næmingar i høytøllon fyrir kravgångu ut i Tinkanes. Næmingar suttu av tåsa dags til røntena hilde røve, men ikke sås til forsattesruharan. Av Tinkanese tjekk leien nian til Rujusumpoje. Måtmelde skriv og i støyla var danska forsattesruharan var handa. Jeg halte at det var alle den stemningen som var i fyrst og tredje årene. Det var at sås og nekka som var orymligt, eller orattvist, så gjørte man nekka vitta. Og vi tror på at det var til å gjøre nekka vitta. Og dette var så ett mål, og så tog vi det heist. Vi kanskje var mest vanligt at vi var langt engasjeret i C-strunen, og vi var vinstravenn, så vi var vanligt vi mengta kvarjon, men andre kanskje ikke var det, og tog vi var trusht. Det tog ikke være i bløvende kvandet at han skal prøvtøk. Torsdagen 18. juni var protokadaver og imunligere samfellagsfrøye. Herman Oskarsson leie 4. Han skulle jo opp i amerikansk politikk. Sakaris Vank var lærere. Atana skulle Elin Henriksen opp i utenrikspolitikken til Sovjetsamvelden. Men det særlige vi tog protokene var, det var at vi tog åhørere. Det var jo ikke vanlig, tog helt ikke noe alt, ja. Men det her så du bare næmingar og pressan alltid var reisende. Og mikrofoner og bandopptakere. Og læreren stod her og spurte av danskon, og vi sverre av føreskon. Vi avhører dem til dette produktene. Ja, jeg minns da jeg så forundt om et svær, så tog hun over dansk, jeg minns navnet Annelise Reiermann. Hon tog berlingaren upp på brötjan utav borre, och så blev hon i berlingaren. Men det så säga först. Det var det inte. Malstruje og i Høytøllon vakte i ans, eisen i 844. Danskjer fjallmedlar som var i Føroyan i samband vi at Paul Harstling vidja igjen,
sønt og time på om studentaskolen Namiken lukka stóran ava som sjálfari fortsatte så her av vikjennene. Nek stod å lese i dansk kontaktbløven om nødja malstrøye i Føroyan, og i Kringvarp til Danmarks Radio vil de eisne komme til vi gjørve studenterne. I danske aviser har man kunne læse noget om 2 færøske studenter, som ikke fik deres studentereksamen sidste sommer, fordi de talte færøsk til eksamen. Det var under et nok så hårdt pres, man talte færøsk kontor. Der kom for eksempel sensoren kom op til Færøerne, i den tro, at vi skulle tale dansk alle sammen. Og selvom vi havde afgjort at tale færøsk. Og det var også lidt af et pres. Og efter eksamen fik vi støtte fra forskellige steder, både fra forskellige organisationer i Danmark, Norge og Island, og fra forskellige organisationer på Færøerne. Så vi vil fortsætte indtil vi engang får vores studenterbevis. Fele og anstaklingar i Føroyan veit og bava næmingunon dikkan stol. Lærarar i Høytølon og kjennarar av froskaparsetrunon sendte landstyren om måtmelde skriv, og i iverløysing tala volymer og i rithøvunda felanon om brott og grunnleggjande rattende tjå ene tjå. Og an langstadegi, frugjadeien 21. juni, finko studentane prekvanta og samkomme og i vialondene. Men tvärpiser stod etter vi omkom. Ja, og i leie kan man säga festivitas at han var det gjør det. At det ble sort. Men ja, men jeg halte ikke det var for åkken det var ringt. Det var for teg som kom fra. For teg nekva teimen hadde det ringt at han var. Ja, tog var ikke videlt han nekva. Det ble så bønnelig nekva. Malstrøye i Høytølon, som tværnæmingar byrja av 1944, var vunnet etter 3 måneder. Sujan i 1976 og næmingar av minnami i Føroyan slappner til prøvtøkke av móðurmálnon. Vi ankom prekve og avvisare framtøy, Faro Elen og Herman hetta sama sommare ferast i Føroyan sama vi tveim og vinnfolkon. Ta kom 4 at det var nastan fakna som heter. Det var ikke så vanligt å gjenke fjøtlen da, men vi gjenke for aleinavaktene til Kvalvøygar. Og kom... Og just upp av Myren. Ja, vi telte her. Og så kom vi om til Kvalvøygar, inn i et hus eller annet ves, og det minnes jeg så vel at vi ville bare bjøve til bors, og det var alt som et velehus kunne sette fram av båret, og for i åkken 4 ble ung folk som nå ville kjente hos folkene, og de måtte bære, de tok det som en stor ære at vi kom og vidtja deg, og selv om det var en stor ære for i åkken at jeg slipper å oppleve det her. Men det sier jeg sinter om hvordan nekta fyllt i middelfolk, da. Fralse jag välja när man ska sälja så självan och fralse så till. Kom och tack chansen och tryn och skyddanse och dans som guldkolven där där. Dans som guldkolven där där. Där man slutar och stävlar med höjra bucklar. Kan du dans som guldkolven där där. Ungdomar som manna og orkestrene og spalte den rytmiska tonleikjen smattost ikkje av sinjo av føreskones i årene. Harskalige, som endur nu tjeie føreske kveia og visetradisjonene, gjørdes vel omtøkt i Norrlanton, husvinnum Platon, fyrst i 1924-årene. Og i Danmark var nekkoe etter unge sangkvinnen i Bøltjenon, som i Kringvarpen bær fram føreskar iskinkar, tjopapanon og batsjanon, vi eknondøvon. Tåka lossna regne sommarlut Brasta enne moinon fyrste dråpe Ta var hjärta dögg och eia ljós Hor livande som kvämor stråpe Nu det blevet Færøernes tur. Det vært han tog at først var utihust i skola og kyrkje og i Føroyan. Det vært tog våre som omskiften at føringer og i danskare landssangkapping i 1924 sang av føreskån ut i kvarstangstheim, og at det var en reppe at hesensangeren skulle ombo av Danmark og i alt sjåan sangkappingene. Allt som vill stitcha Fluande fjärande du i mer
Litter mig upp nu och letor min litja. Myskre och i bjärkar och ljose som slär. Tack och mig niva. Neme vi med närstiche vi. Sissa med ta i vi liva. Ös med ta i bio fri. Sissa med ta i vi liva. Ös med ta i bio fri. Og einare lofsatt i Vestmanna sider Jonard Mikkelsen. Han opphavsmæver og dagliger leiere og i utgavevirknasta privata bokaforlanon i landenon, språtanon. Jonard underviste jo i nekvar i føreskon og enskon i høytølon og av lærere skolanon. Her så han tørven av føreskon undervisningartilfærre og, ikke minst, føreskon årabokon. Stående vet han at vi er nødt til å bruke danske bøker. Og alle fremmedamals undervisningen i Føroya var grunnt av Bundedals røde. Da vi skulle lære engst og tokst og frangst og hva det skulle være, så brukte vi danske bøker. Så i prinsippen har vi lært akkurat fremmedammal i kjøkkenet fremmedammal. Og gjennom frukosteri oppgjør i Høytølon av vare 1995, tås av Jonard og tvær starsprøver, anfinner i Skala og Sakaris Vank, om avleikande tørven og einar i engsføreskar i årabok. Brøyer herja og tar trutcher av sønnen ettingon og får og fuser til verska. Så spurte vi skolebøkgrunnen om det var vi på det. Nei, det var ikke alle skolebøk. Så spurte mentenagrunnen. Og da, nei, det er ikke alle menten. Så spurte vi årabøkgrunnen. Nei, det er ikke leksikografer. Så får vi bare gongt. Lanko i 1952, bare gå 2 år etter at det byrja kom hin fyrsta engstføreska årabåken ut av forlandet stien som Sakaris Vank sjølver heie. Nu brass fyrir nev. Kommande i årene sørgjast flere nødjar føreskar årabøker. Stien og Froskaparfelaget kjøver ut kvarsøyna dansk-føresko årabåk, og i 1998 kommer så stora móðurmáls årabåken som førjamålstalten sammen vi Froskaparfelaget og kjøver ut. Sommertøy fer Jonard Mikkelsen av alvara til verska og nødjon forleie som han sjálfur tykker sti til. Og etter aldamåte hever språten kjivi ut føreskar årabøker ur nekvån fremmandamalen. Så tar det samme etter her tøyerskøy fra 28 til 58, kan vi ta trutjar årabøker for oss vi. Så skal du ta skifte fra 2000 til 2014. Til skifte får vi 13 årabøker. Stora brøytingen og i årabåkanusli at bøkerna nu kunne lesas av netene. Språten var fyster å få en av net-årabåkaskiparna rikka. Samstarv fekst i le mittlen språtan og noam, seitene kom om mentamalarraie og årabåkagråneren og i samstarve. Parstaner kjenko saman om å sammeina alt tilferri og ein og paddle og i einare røndar verskatlan i nokkur år. Undertøkan var stor, tog brottliga leita av öll, særlig skoleungdomar inn av språtaportalen, tog leita skuldi etter åren. Tog rentarskipane var ute vid årslokk 2014, og lukt var til at skipanen ikke får å være endurnutja, kjørte næmingar i høydelom barst, og krauto å sleppa bruka årabåka skipanen av netenon og kjepes. Så kan jeg få noen kjade? Ja, Randvøy jeg kom. For i tun du har sittet og streiket i møtresner, så jeg har alltid tatt jeg opp jobbene til tilbøye første sinne, at jeg gjør opp om avgangene til årabøker, at jeg skulle holde frem til ikke bare knappt tenke det fra. Altså, ungdommer leser ikke, leiter seg ikke år i årabøken langer. Det nettene så ferdig etter, det ikke nettene så ferdig ikke etter. Så einfalt det er. Næmingarna fengt oss vilja og bruka nå atter språtaportalen og sin i årabåkan Osle. Men han framskikte forlagsristjåren i Vestmanna setter seg støvåt nødjmal. Det nødjaste at mynter nå eisne vera bruktar og i årabåkan Osle. For å få fett ut av foklen, så kan du til å skrive en asterisk og klampor, fokl.klampor asterisk, og sier leida i årafragring. Så sørst du at akrøna øyder en partridge,
Og så kan vi føre jøkkene alt det her. Vi vilja flyta årebørsene fra tog at vi akkurat som du har trætt til at vi fullkomlig integrere en parten av tog som du fast vid skolan. Føringar hava alltid tjekkast om móðurmálet. De som melder til en linare stevne enn henne tja allmänna malranon, skipa å se om altamåte og hitt nødja malfela hjem, som André Niklasen, Dan Reiners Petersen og Reien Eikholm tog oss tid til. Mali til å kommunikere vi, men for som det mer av nasjonaler protestforlandkjere enn det skal være et funksjonelt amp. Nødja malfelaje gav i 2006 ut tjekkbåkjena Førja mal av manna munne, som André Niklasen skriva i. Felaje får vi heson i herna mot det såkalt lavoseters føresko malkosene. Den norrøne parsten så øyla løytel. Skal alt rotas ut som latinskon og latuskon og åndjeskon opprona, så vil volumen så utrolig løyt. Og det vil innavl att smuja nytt och smuja nytt och smuja nytt. Och till här och i främmande gären ligger som vi slett inte kunde vi. Rithøvendren hennes kampan var som yngre og i parste vid Taimon som gjør det opprester mot malrensaron, men settene hever han parstvis brøtt hoksan. Det kom etter, da han en dag settes til å skrive opp noe år som han hørte i utvarstøyenten. Og det gikk øyelig stått tøy. Kanskje 1-2 minutter, så har jeg skrivet over 50 år opp. Alt sånne år som vi bruker i det, som ikke før var til, som til døms nevnt, Hagstova, Alstjåre, og så videre. Det nekv. Og da kom jeg til Dørsle, vi kunne jo ikke være i årene for 8. Det jo en parster av akkurat målslige menning, og dette vi jo bare rykamal. Om vi så vi kvart bruka det fremmande året under linje av det føreska, ja, så blir malet bare opp at det rykar. Telta det godt dømi på at årasmøy rykar ytla. Tøy visse årasmøy generelt hei rykar vel, så hadde det brukt akkurst anna dømi enn telta. Døme føreskår som trutcher imisker malfrøyngar hava smuja, og våren vanlige malbrukje i det, så just her. Det viser seg således at føringar har hoa bruka nøyår til dømes. Det vinner i vel fram. Det uppskott som kommet til senest 40-50 år eller hva det det kommer lagt inn i målet. Men himmelen så kommer fremmedårløsene kjøter inn i målet. Jeg tror at det så er det til auto, ja. Overste myndelegge og i malspårningen malraje, som stående under metamalaраnon. Malraje avløste i 2012 føresko malnevntene, som har virka sambarskundkjer så igjen 1945. Malraje hever midlanda som endamal at røtja, menna og verja føreska malet. Og det jo nettopp en sånn format og malet som føreskon, områdene jeg vet har akkurslige normer som vi kunne holde oss til. Det er mest ikke at vi får inn i stående så folk ikke sier at jeg hadde måttet ikke, eller hitt måttet ikke, men hva vi holde oss til allmänt tar vi samskifta formliga, så hadde det egentlig å gjøre til at jeg vet, det var en sånn stånd som kan på en måte sitte til kåsene. Malrajen kom rattelig i midtepelen og i spårningen om stavreien, som kikna jo opp etter at NAM gav ut nytt heimsatlas. Ta gjør det malfeleie nytt alternativt móðurmálsalfabet som var sendt i hvert hus i landet. Minneloten i malranon, limer i malfelanon, innskja at C, Q, W, X og Z skulle være parter av móðurmálstavranon. Men Mariloten heldur fast ved sitt tilmelde fra 2013 og krever at stavreie være kjørst ved som 5 bokstaven. Jeg skjønner vi være nettopp etter at det fløtjer malet mer enn det gagnet og at kommer vi noen staven som ikke har vært nytt lover visser. Og så kan noen si, ja, men etter til veldrans lover og til rett.
men det är som så ett undersöv, men det är inte grund att inflytta nutjar trobelagra av Island. Grunden är att det är lydemål, vill jag halta. Och främst av allt halt inte att det är en mål visnade spårning i bröv. Det är mer en kan man säga pedagogisk spårning eller mentanar politiska spårningar. Hvordan det stäver stavre skal ha. Det nytter ikke å late som om vi ikke ser hava i okra mal, og ikke X. Det er faktum at C er her, og X er her, og V er her. Jeg synes nok at jeg med partner in crime mer i førgen. Vi regner plutselig vi hva det er inn, og hva det er ut, og hva det er hot, og hva det er not. Eller vi regner hva fall. 3S og studentaskolan i Høydalund hever tøyma i Føreskån. Søvan og tjåskapar vekjensna av brettanon. Det verer ofta for fram at malstøvan tjå oppvaksant i Atarlinon vikna. De unge og nekv avvirska av fremmandamale tjøk noen nutøyma samskiftesmilar. Anna at førest undervisningar tilfæra miname trøyter stauron. Randi Kurberg underviser i Føreskån og i studentaskolan i Høydalund. Hon helder at malstøvan tja nærmingen åtti av kanna, tog de reika meira av fremmanton malpadlon enn ungdomar kjørt og fyrir nøkron åren så gjerne. Føresk ungfolk lesa og iva luganeg utlengs som førest, og standa tog under sterskare avvirskan av fremmandamale. Jeg synes ikke bare danismer og anglicismer og i skrivlige avrekning tja nærmingen. Jeg halte faktisk at jeg leste nok som ikke førest. Førest, altså borsthalene og det som skriver til ånder og det til og så akkurat dans, altså det danske borsthaler, men førest, og så jo engst eisene, altså filmer og eisene tøyende og så jeg halte det øyla blanda, men jeg vil kanskje sagt at førest vet det som leser mest. Vi måtte gå om at jeg leser øyla ikke engst av neten. Her man alltså inte bara läsa men även höra, jag kan YouTube och andra video. Alltså bara att han plattformen här är nät någon. Engst är så mycket runt alla så nu att vi hör att alla tror och man får bara mer kunna lägga alla till innan för hemmalle. Så det är lättare att jag brukar det är i dagligheten vi att kommunicera med andra. Och det är böcker tror jag. Jag själv läser böcker, men det böcker så är det hoppas i samband med skola, läster, det som förskon, eller danskon man nu angst nu. Men jag läser eller lite dansk. Men jag är en horsvik först som jag är intresserad av att arbeta i en förkontext och månliga prata om man så är det så kommer man för örat att det sitter och pratar i bölja att ja men hade verkligen också funeral eller också så rätt ett land. Hon har affections för honom. Som vi alltid jag syns det stort lite och jag vet inte. Men vi söker till dem att ungdomar ofta tåsar i sin örvelse än de tillkomna och äldre. Men så liksom hävd det väl alltid värre. Alltså, det är en pastor av malen och så de unga är ju att det är ett samlag att känna så dem. Stundom vil far fram at stavsettingen i Føreskån så torrfør at lynchingar åtte var vært kjørtar så at det var lettere å skrive. Så vi hadde ikke gynnt i hammerframfor nær om vi tok og latt og lønset om stavsettingen. Til dømes vi skiltskaparår, som en regulær fettla, de aner ikke når det skal være døtter eller døtter, alt etter hvor en fattelda sender. Og det lærer folk ikke. Vi kunne godt gjøre nægra tillæringar. Endelig ikke radikalt, det skapar ofta roleika. Og i oppskottanon brøyting i skriftmalenon, som Jakob Jakobsen setter fram langt i 1894, malte han til at teke av bokstavene ett og setna i, men det vann ikke fremme da et stykkes kom. Men hvor brukar vi dette? Alltså ett dat borstor i frambor för nekon 100 år sedan. Men alla valde i Hammersheim att ta det vi och sätta det in här som man brukte det i Norrland. Och det passar om att vi sätta i och så är. För som det nationella identiteten så det är för att köra vi. Gör du den forskningsavsättning
Och i det så har jag i väl inte för vi. Tog jag till jag ju inte till det som ska vara trobolagarna att jag vet höra inte kvar vi skulle se det. Stavsettingen rätt, men anna vantamal som malfröingar och andra gera värst vi era föringar gera så lojant i årfatäkare. Årsökene kunne være flere. Ett at unga og eldre atterlige har ikke så nekva tog sammen som fyrr. Anna at ungfolk leser minne i det. Min känsla at føringren vi at bliva en ikke-lesande person. Da jeg var unger var føringren lesande. Ikke öll, men som helt. Og de som gikk i skola sammen, vi bare preliminær og studentaskolan, de løs. Det då över längst, det då över tåsa ängst. Och det då helt vist angst och sånt i sig. Men jag hade att i ofta en understå att de inte känner hett och hatt år ta i unders. Ja, det är sitt ju orientext alltså så spyr ju ofta mig om att säga hej mamma sagt eller gå säga pappa sagt. Och det är ju ofta mer nek och målslin arbete. Lesnar 434 att du kan skriva stilar till hela fast ut dina vitan om bokmenter, hemspråk, politik och så vidare. Och lesnar 434 att du kan röja ditt mål vid att målberede och årate om hese ting som du lärst i skolan. Och det är inte nog mycket att nämngarna kommer i skolan och får sin undervisning och inte hava näka och hade någon framan undan utan akkurat småprat som tar läsa om av Facebook eller något är sen. Men vet du, så har han säger här och här. Vonne väl framalai och i föreskon malstreven så igen vi finko ett skriftmal och med igen och kjent i öld. Mali och i skola och kyrkje vonne. Fyresitingen av folkaskolan och var ivertidgen under 1924 och folkakyrkjan var ivertidgen som före sermal i 2006. Drøymeren om førest visendamal røtjen. Vi fikk i 1992 føreska navna lov, og i 2008 lov om førest løysingamal. Stea navna føreskon korston få og i alt større mån føresk navna sni, og ørgrena av årabokon og bokon av føreskon til skola bruks komnar. Hverjar det så avbjøvangarna til føreskon male og i nutje fakre og samskiftesøldene. Hverjar det vanenar fyra at føres stender seg og mennes som sjálfstøvet mal. Hvordan for allhemskjøren at avvirska móðurmálskjenslena tja kommande atterlijon og i farjon. Hikket du etter dem små, det som ganger badnager i det, som bare spela, de elskar seg her snilltelefoner og teltlanar og ødspølen her, alt underhold, alt det som stortlet her. Og en øremal i en føreskål. Det var alltid i det ordet noe som øyelig hatslet. Det noe som kan teka malet fra en følelse. Så vil jeg si, så ikke døme om i verden at fremmandår, tøkår, landår har vært just evig mål. Først med alt det, det engst som døme. Det har vært tidlig tilsyn ur ødlund hamsesmål. Og i det er jo hamsesmål bortstrev, kan man si. Jag har alltid eisen vi ska komma sin till bort från att oss om att välja och varva förrest. Så jag har alltid att här viskar som var så är det en fondlife. Så har vi sett mål i innas havn. Och det alltid ska vara en efter styrken, vet du. Vi ska orka och männa det och så bara visa vi kan bruka det och ödlund och ödlund. Det är helt grönt alltså att akkurat man ger det för styrkan förrest. Ska alltid vara dubbla. Vi lille folk, vi er de små folk, de kæmper for livet all vejen i verden. Det gør vi også. Vi har set for mig til de folk, der mister deres sprog og lignende. Vi har sat os for, at vi vil ikke være blandt dem, der mister deres modersmål, for eksempel.